Hei og velkommen tilbake til en ny Kasper på kjøkkenet. I dag så skal jeg lage noe som heter hakk, eller mer hvordan jeg lager min hakk. Og det første jeg skal gjøre er å begynne å koke karbonadedeig. Så det første er å fylle en kasserolle med vann. Jeg fyller den opp sånn halvveis, setter plata på det høyeste, altså 9. Så skal man putte karbonadedeigen oppi. Så jeg bruker altså 2 pakker med karbonadedeig. Så det man skal gjøre da er bare å ta hånden sin oppi her og klemme bort alle klumpene. Prøve å få fordelt det så godt du kan. Det er litt klissete og litt ekkelt, men det kommer til å bli god resultat ut av det i hvert fall. Det man skal gjøre da er å ta en terning med kjøttbuljong og en terning med grønnsakbuljong. Man begynner med en terning, så tilsmetter man flere hvis man ønsker det. Så er det bare å prøve å røre litt rundt slik at buljongen smelter. Og så er det viktig å passe på at ikke det her koker over, fordi det her kommer å bli fort varmt, og det kommer fort å koke over hvis du ikke er obs på det. Så i mellomtiden, mens dette her koker, så kan du ta og skrelle grønnsakene. Så da er det første potet. Så ettersom at man skal ha ganske mange poteter, så tar jeg og klipper slik at jeg har skrelt alle potetene som trengs for å være med i denne hakken her. Nå som den er kokt, så har vi droet seg litt ned, og vi har jo skjært opp ditt ting i mellomtida, sånn jeg ikke filmet, men det var altså poteter, gullerøtter og løk. Så da får man putte opp i potetene. Vær litt forsiktig, for det her er veldig, veldig varmt. Så det jeg pleier å gjøre, jeg pleier bare å ta hele inni der. Nå er det litt mye vann her, så det ser ut som vi må sile litt ut. Og det skjer hver gang jeg lager dette her, for jeg lager alt for mye. Eller jeg legger på alt for mye vann, for det er vanskelig å beregne. For jeg tror kanskje at det går akkurat. Det får man se. Det neste man skal ha da er gullerøtter. Og det er veldig godt. Her kan du bestemme om det er store biter eller mindre biter, men hvis du har store biter, så tar det så mye lengre tid, da. Så da tar jeg og bare rører litt rundt her. Så er det viktig å ta og smake på dette her etterpå, for å kjenne om du skal ha mer buljong oppi, da. Nå har jeg jo bare lagt oppi 1 buljong av grønnsak og kjøttbuljong. Men allerede nå så kan dere se hva egentlig hakk er. Det er egentlig gulrøtter, som jeg sa, og poteter og løk da. Da er det på tide også å putte løken oppi her. Dette er finhakket. Kjæresten er veldig dyktig til å skjære løk, eller småting generelt. Tar jeg bare og blander litt rundt i kasserollen her, slik at løken også fordeler seg litt. Nå som jeg har tatt opp løken, så skal jeg legge opp en ny buljong av kjøttbuljong og grønnsakbuljong. Så er det bare å prøve å røre litt rundt, sånn for at buljongen smeltes. Så er det, da er det å ta og røre rundt slik at buljongen fordeles da. Så man tar litt salt oppi der, ikke mye salt, men litt. Ettersom jeg har noe saltet litt, så må vi ta og smake på, og sjekke om vi trenger noe mer. Og da skal man tilsette pepper. Her er det viktig å ta det forsiktig, fordi pepper dominerer veldig, veldig mye. La oss bare røre rundt her, slik at pepperet fordeles, eller blandes, eller man vil kalle det. Så dette lukter også veldig godt, det. Så må man ta og smake. Slik, da har vi smakt på det, og da er det bare å la den småkoke litt, og så når det har stått en stund, så er den ferdig. Da var hakken ferdig, jeg håper dere likte denne her, og hvis du gjorde det, så like videoen, eller hashtag tommel opp, kommenter nede i kommentarfeltet hvis du har lyst til at jeg skal lage noe god mat. Og hvis du ikke har abonnert, så er det bare å gjøre det, for det kan jo bli en del av linselyset. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra! Hopp, hopp!